Ok, folkens. Jeg håper dere er klar for litt mer Python Turtle. Jeg lagde en liten tegning i, på Replit, og du ser resultatet under der. For at du ikke skal tro at jeg jukser, så kan jeg kjøre programmet, så ser du at det blir utført. Det var nu en liten smakebit da.